things, God. They are the most popular God in Hare Krishna. Then are already full of folk. But up there are the claro blowing and organ halmone near the bucket. Also near there are the fine folk. Some cruisers are being Ulebian Oslo. They Oslo are in Hobby Star. Then Hobby Star are an unique Hobby Star. The music bucket, they are known for some single needed Ahara de Dom Shaken. It is fantastic. Thank you.
Italy, man folk sitter och dricker, pratar, koser sig med jord och fred. Det är bara fantastiskt flott, nydeligt. Vackert, fantastiskt. Fredrike Rålis, noen av oss som ikke følger Rålis og går i Rålis. Det er ikke bra. Ja, her er det. Her er jeg nærmere til Oslo sentrum. Nei, Oslo sentralstasjon. Jeg skal på T-banen til hjem. Så jeg er på vei hjem etter jobb. Ikke sånn fine, flotte bygninger. Ikke sånn. Altså, nå er en digger også. Det er helt fantastisk. Det er et mangfoldt som finnes. Liksom her er vi Oslo sentralstasjon. Jeg er nå helt utenfor Oslo sentralstasjon, og så ser mange som ikke følger Rålis. Men altså, trikken fram, trikk er pyntet av fine, flotte lys. Ikke bare bygningene, shoppingcentret, alle. Ja, ja, fantastisk. Nydelig. Vakkert. Her er det tigeren som symboliserer at byen også er en tiger, kan man kalle den, ikke sant? Her er den flotte, vakre tigerstatuen. Ja, oi, oi, oi. Hva skjer her? Yes. Det er vakkert, nydelig, ikke sant? Jeg er så glad i mitt liv som jeg nyter her i det flotte lille landet. Fantastisk, nydelig, vakkert. Ja, jeg ønsker alle en riktig god jul og et fantastisk flott nytt år som kanskje vil bringe mye fred og krig og konflikter, bombing og barn, familier og mennesker, uskyldige sivile mennesker, blir slutt på, håper jeg. God jul, godt nytt år. Yes! Thank you.
gott nytt år. Jeg ønsker bare fri og rettferdighet. Litt mer om at folk har sin del av ansvaret for fellesskap. Åpner sosiale forskjeller på denne situasjonen. Virke. Yes. Mm.